Denne adventstiden har vi lært om Amazonas og blitt kjent med noen av urfolkene her. Vi har vært med dem i hverdagen, på skolen, ja, til og med på jakt. Vi har lært om gleder og utfordringer ved å bo i verdens største regnskog. Vi har lært at urfolk ofte blir mobbet og forsøkt lurt, og at mange utenfor landsbyene prøver å tjene seg rike på regnskogen, og ender opp med å ødelegge den. Vi har også lært at den beste måten for urfolk å komme seg ut av et liv i fattigdom, er å få tilgang på en god skole. Det betyr at de må få undervisning på sitt eget språk, i tillegg til spansk. I denne episoden ønsker Hei Verden å takke alle som har fulgt oss på vår spennende adventsreise. Vi er utrolig imponert av at så mange har valgt å gjøre en innsats for at barn i Amazonas skal få gå på en god skole. Hei Verden jobber i 7 ulike landsbyer i Amazonas. Og nå skal vi se nærmere på hva pengene dere har samlet inn bidrar til. Jeg er stolt av virket mitt, og den støtten vi får fra Hei Verden er kjempeviktig. Spesielt kursene gjør meg til en bedre lærer. Det er veldig fint for meg å få møte andre lærere på kursene, siden jeg ellers er helt alene her på skolen. Kursene Raoul snakker om er en av de viktigste aktivitetene Hei Verden driver i Amazonas. Her får lærerne kurs og opplæring i hvordan de underviser urfolksbarn på deres eget språk, i tillegg til spansk. Når barna får lære sitt eget språk på skolen, i tillegg til spansk, hjelper det dem til å ta vare på fortiden og føle seg stolte av den de er, samtidig som de blir rustet for fremtiden, dersom de vil til byene og studere på universitetet. Pengene som samles inn bidrar også til å gi elevene bøker på deres eget språk og materiell som skolene mangler. Alt fra små skrivetavler til lærermateriell, PC og printer. Det vil også bli installert solcellepanel ved skolene, slik at de får strøm til å bruke PC-en og printeren. Alle skolene vil også få utdelt medisinskrin, og flere skoler har allerede fått installert vanntanker og oppgraderte toaletter. Dette gjør at man lettere kan hjelpe barna å holde seg friske og på skolen, noe som vil være til stor hjelp for hele landsbyen. Vi er så takknemlige for alt materialet vi får tildelt. Det gjør undervisningen mye lettere. Når urfolket får lære å regne, lese og skrive på sitt eget språk i tillegg til spansk, vil det være lettere for dem å stå opp for seg selv og føle seg stolte av å være urfolk. Det vil bli vanskeligere å lure urfolket, og det vil bli lettere for dem å beskytte regnskogen. Hver skole får også sitt eget lille skolebibliotek med bøker på sitt eget språk og spansk. Noe som gjør at barna får god trening i å lese. I mange av landsbyene rundt oss har det spanske språket tatt helt over. Da forsvinner ikke bare urfolkenes språk, men også tradisjonene og den eldgamle kunnskapen. Det vil viske oss ut. Min drøm for elevene mine er at de skal tørre å snakke språket sitt, uten å være redde for å bli mobbet og dårlig behandlet. Jeg har selv opplevd at de fra byene ikke vil håndhilse på meg, kun fordi jeg er urfolk. Alle mennesker er like mye verdt, uansett hvor de kommer fra. I barnekonvensjonen står det at alle barn har rett til å gå på skole. Deres innsats i desember er med på å oppfylle denne rettigheten til flere 100 urfolksbarn i Amazonas. Og med det ønsker vi bare å si tusen takk og god jul!